Når gikk raset på Dale i Skaudalen? Det var før jeg var født, og før Per Christian var født også til meg. Jeg tipper at det var rundt 1892. Feil svar. Svaret er 9. mars 1760. Hva er det høyeste fjellet i Ressa? I Ressa kommune har vi noen høye fjell, og dagens spørsmål det er hva er høyeste fjellet i Ressa, og navnet på det?